Ja, her har vi jo da gangen. Og hvis dere blir med inn, så skal jeg vise dere litt mer av hytta. Vi har egentlig lagt mest vekt på når vi tegnet hytta og designet den. Så her har vi da på en måte stua og kjøkkenet. Hvor det er plass til masse mennesker, mye hygge. Og spesielt fornøyd med peisen vår. Som vi har bestilt hytta fra Frankrike. Og så er det da mannen min og pappa som har lurt peisen her nede. Når vi også tegnet hytten, så var det veldig viktig for oss å få et stort spisebord hvor vi kunne ha plass til alle gjestene våre. Jeg tror vi faktisk har vært 16 stykker i kjøkkenet her. Og bordet har også Fredrik laget med sin gode venn Johan. Og det er en plank som kommer fra Sogn, der hvor far til Fredrik er oppvokst. Og også planker som han var med å plante en gang i tiden. Og det er liksom ekstra hyggelig å ha et lite minne av Sigvar, i og med at han ikke lever lenger da. Så har vi et lite stykke av han her. Og så, selvfølgelig, viktig å ha mye god vin på hytta. Så vi fikk da spesiallagd dette skapet her, hvor vi har en del god vin. Her valgte jeg også å ha en litt ramme solta farge på glassene for å duse det ned litt ramme. Så har vi satt inn da bare LED-striper for å lyse opp vinen. Kjøkkenet er jo på en måte drømmekjøkkenet mitt, for jeg har alltid ønsket meg et grønt kjøkken. Og det fikk jeg drømmen min opp i her på hytta. Som beslagene, her valgte jeg å ha ny messing med brunt skinn på. Synes også, og som lampene her også, som er i messing, de synes jeg står veldig fint til det grønne. De bestilte jeg faktisk i grilla. Og spør noe som med hetta, at jeg fikk laget den også hos kjøkkenleverandøren i en samme farge som passer fint i flisene. Jeg synes jo det er viktig at man gjør litt research og prøver å finne de tingene man virkelig synes er fine og har lyst på, og ikke nødvendigvis bare går og kopierer alle andre. Ja, man bruker litt tid på det, og plutselig så kommer man over noen fine ting, sånn som disse posterne som jeg bare falt på dask for. Så har det liksom en liten historie, at man har tatt seg litt tid til å finne de tingene man har lyst på da. Så dere får se soverom, baderom og barnerom. På soverommet så har vi da valgt å ha litt mer farger. Vi har da kjøpt tekstil, som vi også har fått satt på sengegavelen. Plass til bredskap. Og legg til leggeplate, som er veldig lunt og godt. Og så har vi jo selvfølgelig også noen litt søte knagger. Dere kan jo gjette hvem som er hvem. Det er selvfølgelig Fredrik, han er bjørnen, og jeg er da selvfølgelig grisen. Vi har jo da tre barn, så vi har jo da et soverom til hver av barna, egentlig, men to av de deler rom. Dette rommet her er det da Alfred, han minste, som pleier å sove. Så her har vi gjort det litt barnevennlig, med litt sånne bamser og litt blåtoner og sånt, noe som passer fint til Alfred da. Har du lyst til å ta en titt på badet kanskje også, når vi først er i gang? Her har vi da doble dusjer.
This is where the magic happens. Men det er ikke det. Så har vi også satt inn da en badstue. Som vi da har sotet glass på. Så dette her er da sort glass. Det blir en liten fin detalj, synes jeg, for å duse det hele igjen. Og alle som kjenner meg vet jo at jeg har en forkjærlighet for puter. Og disse putene her, de bestilte jeg fra leverandøren. Det kostet skjorta, Fredrik klikket, men jeg må jo ha puter. Men disse her synes jeg kanskje er enda kulere. Og når man er på fjellet, så passer det jo veldig fint med litt skiløpere. Så litt sånn nostalgiske, fine detaljer i disse putene her da.